Det som fikk meg til å ta ordet her, er den litt fascinerende tilnærmingen man har til hvordan, hvordan det foregår inntak til videregående opplæring rundt omkring i Norge. Det er da ikke sånn at kapasitet som vedtas når studiekatalogen legges ut søkbar, er det som danner grunnlaget for hvor mange elever til enhver tid hver eneste skole rundt omkring i et fylke får. Det har jeg selv vært med på opp til flere ganger å se utfordringer ved. I så måte så er det jo alltid en konkurranse om elevene som er kjernen i det vi egentlig diskuterer her i dag. Kapasitet, det vet jeg mange skoler, spesielt i Tromsø-området der jeg bor, diskuterer heftig og begeistret i desember når vi skal ramme inn hvordan skoletilbudet skal være i Troms og i Tromsø spesielt. Og det er sånn at selv om mange skoler får ganske raus tildelt kapasitet når studiekatalogen legges ut søkbart, så er det på ingen måte sikkert at hverken søkninger, for den saks skyld, eller fasiten for hvilket tilbud som har livets rett etterpå, er det som kommer den 1. mars når vi er kjent med elevens valg. Og da tenker jeg, president, at prinsippet er jo egentlig tilsvarende for de private skolene nå under friskoleloven som vi har i dag. Det er jo sånn at selv om de har fått tildelt en kapasitet, så er det jo faktisk et ganske aktivt valg den enkelte elev er nødt til å ta for å i det hele tatt benytte seg av det tilbudet. For det første så er det jo ikke 100% dekket av staten. Det er 85%. Noe som betyr at du skal være ganske bevisst på hvilket valg du tar fordi du må betale skolepenger for å benytte deg av det tilbudet. Og for det andre så er jo det også et signal på at det som er den offentlige skolen ikke har greid å levere det tilbudet som elevene ønsker, og som oppleves som attraktivt. For også elevene gjennomgår jo et bevisst valg når de tar sin utdanning i forhold til hva som kan møte dem senere i arbeidslivet og i videre utdanning. Og da synes jeg at hvis vi skulle først ta en debatt om dimensjonering av utdanningstilbud, som jeg opplever at spesielt Lysbakken tar til ordet for fra talerstolen, så er det jo problemstillingen knyttet til påbegynning til studiespesialisering og studieforberedende fag, som er en utfordring i dag, der vi ser at alt for mange elever som i dag velger yrkesfag, egentlig hadde tenkt å ta studieforberedende utdanning. Og det gjør de jo fordi at man vet i neste omgang at det er nok kapasitet i den offentlige skolen for å ta påbygning. For det er der du finner påbygg. Så president, jeg tror vi med trygghet kan konkludere med at kapasitet er ikke først og fremst det som er utfordringen i denne saken. Det er hva elevene søker, og i så måte mener jeg at flertallet har en god innstilling i denne saken.